tingene vi lærer her, det gjør også at vi blir et mye, mye bedre band hjemme, og det gjør også at vi setter mye mer pris på den fantastiske posisjonen vi har hjemme. Slå an I USA, som man sier, og det klart det er en stor jobb, liksom. Nå vi I Studio A I Capitol-bygget, som ser ut som en haug med plater oppå hverandre. Og det første gang jeg inne I bygget, men liksom, første gang jeg kom til Los Angeles og så det bygget, tenkte jeg, wow, musikk-mekka, på en måte. Jeg tror nesten alle platene til Sinatra, Beach Boys og... Ja, utallig musikkhistorie har blitt gjort her, da. Litt erbødig her. Jeg liker det. Fint studio. Aldri vært her før, men jeg har hørt om Capitol og sett det mange ganger. Når jeg har kjørt forbi og sånn, så ser det veldig klassisk og fint ut. You ready? Yep. Anytime. En, to, en, to. Planen som følger, og det også noe managementet vårt her borte støtter oss på. Planen å spille inn en ny plate, turnere I Europa, da. Fylle opp kontoen, for der tjener vi jo penger, og så komme over her og bo her et år, neste år. Så får vi se. Får vi bank, og så kommer vi hjem igjen. We can talk for days and days, no end, but we'll drive each other crazy. Var vi her I tre måneder, på en måte startet litt fra scratch og bygde opp et lite nettverk, og så har vi hatt et management som har bedt oss komme tilbake, så vi har spilt noen konserter med platselskapsfolk, og sånn, og det meste av det bare tull. Men innimellom så kanskje man ser en åpning. Samtidig så ser jeg på det også som en slags skole, da. Det klart... Så hjemme I Norge jo så heldig at vi liksom har et apparat, vi oppe og går, det kommer publikum, selger ut konserter og sånn. Men det veldig viktig å utfordre seg selv også. Øvingslokalet. Dette strøket som jeg har lyst til å flytte til, som heter Echo Park. Jeg liker veldig godt. Og her denne lille garasjen her, det øvingslokalet vårt. Kan det låte gikk bra? Det gjorde det, altså. Det låte bra. Han fikk lyst til å gi hjerne. Ja. Det jeg føler det aller viktigste I livet, da, uansett hva man gjør, det at man liker veien man går.
målet er vel på en måte å prøve å få et større publikum, og også kunne få en større sfære å spille musikk I. Men det viktigste er at veien mot det, om man nå får det til eller ikke, er en fin vei, da. Her har vi svettet I 3 uker. Her det rått og godt. Men det Andrew sin garasje, da. Han hjelper oss med management-ting, og så han kan bidra med disse fantastiske fasilitetene. Men vi har hatt mange bra øvelser her, og det klart også hjemme så har liksom alle alltid et eller annet å gjøre, og mens vi her så får vi jo tid til å øve mye også. Naboene lurer fælt når vi kommer ut I bar overkropp, svette. På mange plan så kan det virke litt dumt og litt sånn eventyrlystent, men på sånn som det fungerer med musikk da, også for å være på en måte I kontakt med de tingene som gjør at at musikk føles bra, så tror jeg det helt riktig. Ja, jeg tror dette her en bra utfordring for oss. Vi tar ut surfbrettene, ikke sant? Strøket på venstre hånd, der ligger Viper Room, der har vi spilt en del ganger, det et bra sted, synes jeg. Og så ligger det et par til oppover her på høyre hånd, her Whiskey Go Go, Cat Club, et forferdelig sted, der har vi også spilt. Og ingen av vennene våre herfra ville komme og se, for de synes klubben var så kjip. Så kom vi til et sted som heter Key Club her, som også regnet som et veldig bra spillested. Planen, eller det jeg ser for meg, det jo at når vi flytter over, så vil vi slippe en plate og så turnere, reise rundt til andre deler av landet her også. Jeg tror ikke det vil bli like mye bare sånn spontane små klubbkonserter, liksom. Det blir vel et litt mer organisert opplegg, håper jeg I hvert fall. I'm on a highway, going the wrong way, I am a long way from home. Nå har vi endelig kommet ned Sunset, ned til Stillehavsfjorden. Hva tror du ikke blir best med å bo her? Jeg håper bare at vi liksom skal ha god stemning, da, at vi innad I bandene, og selvfølgelig å ta med familien. Liksom. Jeg har en datter på 2,5, og kjæresten min. Og det jo sånne ting. Også man skal trives og komme inn I rutiner og alt det der, og sted å bo og alt mulig. Det var sinnssykt gøy, selv om jeg veldig dårlig, da. Men jeg fikk 2 bølger I dag, og det 2 turer, da. Men gleder dere hva? Nå det et drøyt år til dere flytter? Ja, det kommer, jeg synes det kommer litt an på hva som skjer på en måte, eller sånn, det liksom litt det forholdet jeg har til det, da, hvordan det ligger til rette på en måte. Nei, det vanskelig å si. For meg så på en måte utfordringen, og det å bare prøve noe annerledes, noe av det viktigste, og så får man bare se, kanskje det som skjer at vi blir uvenner, og jeg blir skilt, og så blir jeg søppelmann og forfatter, eller et eller annet. Det umulig å si, men jeg tror bare at man skal prøve ting, og så skjer det som skjer, og det meningen. Jeg satser på at det blir musikk, og ikke søppelkjøring på Øystein Greni.